Vår neste foreleser opptatt av hvordan framtidens læringssystemer kan, kan bli både en utfordring og skape muligheter i skolen. Vil lærerne takle den digitale kompetansen? Vil den digitale bli mer forstyrrelse enn læring? Hvordan kan vi tenke oss at den digitale framtiden vil påvirke synet på læring? Dette er noen av de spørsmålene som vår neste foreleser stiller seg. Han har 20 års erfaring gjennom å lede utvikling av digitale verktøy innenfor utdanningssektoren. Og velkommen skal du være, leder for FoU-avdelingen i firma Connexus, Yngve Lingvik. Vær så god. Takk. Ja, det utrolig spennende å stå og snakke til så mange med høy kompetanse i forhold til tilpasset og differensiert opplæring. Jeg har to ting jeg tenkte å si først, og den ene er at jeg er veldig audio-orientert når jeg lærer. Så når jeg nettopp har hørt på et engelsk foredrag, så har jeg plutselig en tendens til å begynne å snakke engelsk i stedet for norsk. I tillegg så for å få litt debatt, så pleier jeg å sette ting litt på spissen. Og noen ganger så tror folk at jeg mener absolutt alt jeg sier. Det gjør jeg heller ikke. Jeg setter ting litt på spissen. Og jeg har også bedt om i dag å fokusere på, kan du si, noen store spørsmål knyttet til pedagogikk, spesialpedagogikk, teknologi. Så jeg kommer til å sette ting litt på spissen i den sammenhengen. Som nevnt så jobber jeg da i Connexus og i Læringslaben. Det har jeg gjort siden begge to ble startet. Læringslaben for 20 år siden og Connexus for 15 år siden. Og det vi har jobbet med i de her to firmaene, det er å finne ut av hvordan teknologi og pedagogikk henger sammen. Og ikke minst hvordan teknologi og pedagogikk henger sammen med best mulig tilpasset læring. Det som er veldig flott da, det er det at vi er i en situasjon i Norge nå der det er relativt stor enighet om at de her type kompetansene er viktige i fremtiden. Og det var fantastisk å være på den høringskonferansen for den stortingsmeldingen som kom, og høre at nesten absolutt alle var enige om at dette er det paradigmet vi må jobbe for å møte. Så mitt innlegg i dag kommer til å dreie seg ganske mye om hvordan jeg ser teknologi og pedagogikk i lys av akkurat det som skjer i Norge nå. Og så er det jo litt problematisk å skulle spå om fremtiden. Det er jo sånn at selv teknologi som finnes i dag, er det jo litt usikkert om det er enkelt og sikkert at kommer til å få impact i den nærmeste fremtiden. Så jeg skal forsøke å, med unntak av et par eksempler, fokusere på teknologi som faktisk finnes, men som ikke er tatt i bruk. Jeg skal ikke ta sånn helt av. Dere vil se at det er en par eksempler på at det kanskje tar litt av. Og det er veldig mange som har tatt feil mange ganger. For eksempel en som ble nevnt i sted, Bill Gates, mente jo da i faktisk også helt frem til 1995, så mente han at internett var bare en sånn flopp som kom til å gå over. Og det var på tross av at internett faktisk var ganske mye brukt allerede da. Jeg hadde tenkt å si en god del av det samme som de som snakket før meg sa. Da slipper jeg å gjøre det. Men en av de tingene som er den store endringen, da, det er jo det at vi deler data med de utfordringene som ligger bak det. Jeg kommer tilbake til det poenget. Og vi har fått leveransemekanismer, devices, apps, som gjør det mulig nå å gjøre helt andre ting enn bare for noen få år siden. Så jeg skal da se litt inn i fremtiden. Tenke sånn 3 til 7-8 år fremover. Og så skal jeg si litt om hva jeg tror kommer til å skje. Og vi har jo lenge trodd at teknologien skulle revolusjonere utdanning.
det har ikke akkurat gått sånn da. Man snakker om at læreboka skulle forsvinne, man har snakket om at vi skulle få sånne apparater som bare liksom overførte kunnskap nærmest inn i hodene våre. Men det som er veldig stor forskjell nå og fra, kan du si, 100 år tilbake eller 50 år tilbake, det er det at vi har fått denne internettrevolusjonen. Og hvis du tenker på det i historisk kontekst, så har den egentlig akkurat kommet. Og i motsetning til andre revolusjoner som har vært, for eksempel når vi fikk bilen, så er det sånn at det ser ut til at det tar ca. 30, 40, 50 år fra nå blir funnet opp til det får ordentlig effekt. Og det er mange eksempler på det. Altså, bilen ble jo funnet opp 50 år før det ble vanlig med biler. Og internett er nå litt avhengig av hvordan man definerer det, en 50 år gammel oppfinnelse. Man hadde teknologisk mulighet til å lage internett for 50 år siden. Og det betyr at det er egentlig først nå vi er kommet til den fasen da internett, teknologi, kommunikasjon begynner å fungere. Og den største utfordringen, det er faktisk utvekslingsstandarder. Og det er veldig mye arbeid nå som foregår i Norge og andre land for å få de her utvekslingsstandardene til å funke. Så kommer jeg tilbake til det litt senere. Og man kan jo være litt sånn negativ da, og så si at alle de her appene og datamaskinene og teknologien har ikke hjulpet i det hele tatt. Og det er faktisk ganske mange som mener det. Og spesielt de som er de mest konservative kreftene i skolen mener at det ikke har hatt noen effekt i det hele tatt. Jeg tror at det har hatt mye, mye større effekt enn vi er villige til å innrømme, hvis vi bare har et litt annet syn på hvordan vi måler det. Og det kommer jeg også tilbake til. Et par eksempler som for så vidt de som snakket før meg også var inne om, da, det er det at tilgjengeligheten til informasjonen er i ferd med å endre seg komplett. Vi har vært med i prosjekter i både Bangladesh og Zimbabwe, der det viser seg det at alle familier har tilgang til en smarttelefon. Vi tror vi kommer fra et rikt land og at det er lenge til de her landene har smarttelefoner. Det er ikke tilfelle. I Bangladesh har alle familier tilgjengelig en smarttelefon, og i Zimbabwe, som er et mye, mye fattigere land enn Bangladesh, så klarte de faktisk å endre gjennomføring på det som kan kalles for ungdomstrinnet, fra 16% til 96%, bare ved å begynne å bruke en helt enkel teknologi som hjelper dem til å forstå språk. Så det er klart at det er enorme muligheter innenfor det feltet her, og det kommer vi til å se mer av fremover. Vi jobber i mange nettverk, blant annet så er jeg sekretær i noe som heter Atlantic Rim Collaboratory, som er et samarbeid mellom 10 land. Og i dette nettverket her, så har man gått ut av denne litt snevre betydningen av hvordan måler kvalitet i utdanningen, som for eksempel PISA står for. Det er ikke noe galt med PISA, men hvis vi tror vi kan måle kvalitet i utdanningssystemet gjennom standardiserte tester, så er vi helt på villspor. Norge er ikke med i nettverket her. Norge ble spurt, men sa nei. Ontario og Skottland og så videre er med. Finland. Land som ligger langt foran Norge i det perspektivet som handler om å finne ut av hvordan vi skal tenke tilpassning og teknologi på en annen måte enn det man har gjort før. Kommer til eksempler på det. Hvis dere går på den siden som heter atrico.org, så ser dere også hovedinnleggene til de thought leaders som var med på den siste konferansen der. Og en av de tingene som er helt tydelig i det nettverket der, det er jo rett og slett det at vi kan ikke drive og sette opp stengsler for barn med gammeldags tenkning i skolen. Jeg kommer tilbake til det der flere ganger i dag. Vi har også et nettverk av 200 skoler som jobber med å finne ut av hvordan teknologi, pedagogikk, dybdelæring og så videre skal være. Og i dette nettverket så bruker vi en rekke forskjellige typer teknologiske innfallsvinkler. Det siste nettverket som vi har blitt medlem av er noe som heter NDPL, New Pedagogics for Deep Learning. Det drives av Michael Fullen
Her ser dere lista med de professorene som vi jobber mest med. Og i det her New Pedagogics for Deep Learning-nettverket, som har sitt utspring i Ontario, så har de altså testet ut bruk av apps, iPads. De har noe som de kaller for Enigma Missions, som er rett og slett at alle elever får tilpasset opplæring og bruker teknologi på en helt annen måte enn det vi har sett før. Så kommer til noen eksempler på det her. Og det her nettverket her skal vi også ha i Skandinavia, og vi kommer til å ha 100 eller 200 skoler i Skandinavia som jobber i det her nettverket for å kombinere teknologi og pedagogikk. Så kunne man jo ønske seg da at det var utdanningssystemet som var driver i den utviklingen som skjer. Som pedagog så er jo det perspektivet mitt. Jeg skulle ønske at det var utdanningssystemet som eide endringen. Det ser vi i veldig liten grad. Det er faktisk samfunnet rundt som pusher på, mer enn det er pedagogene og utdanningssystemet som eier endringen. Og dette skjer rett og slett fordi vi ikke klarer å møte det behovet som kommer fra utsiden. Her ser dere det at i 1984 så var det vanligste yrket i USA sekretær. Og jeg er helt sikker på at hvis du spurte denne sekretæren i husen, er jobben din trygg, så ville hun sagt, ja, det er klart. Se på alt det arbeidet. Hvem skal gjøre det hvis ikke jeg gjør det? 15 år senere, så var 90% av de jobbene borte. 15 år senere. Nå er det driver, sjåfør, som er det vanligste yrket i USA. Og det kan man jo tenke seg et ganske trygt yrke. Nå er det blitt litt for mye snakk om selvkjørende biler det siste til at det er så godt poeng. Men når jeg begynte med det poenget for 2 år siden, så var det faktisk veldig få som trodde det var mulig. Men det er altså sånn at om... Ok, jeg skal ikke overdrive. Om 15 år, men sannsynligvis allerede om 10 år, så finnes det ikke lastebilsjåfører og bussjåfører lenger. Og den togstreken som er nå, der man krangler om utdanningen til de som skal føre togene, det er ikke lokførere i togene om 10 år, det er helt sikkert. Rett og slett fordi at det er alt for utrygt, det er alt for risikabelt, det er alt for dyrt, det er helt uhensiktsmessig. Den utviklingen kommer til å skje. Den største endringen er likevel ikke de herrene type... Altså kaller det for, vi trodde at robotene skulle komme og automatisere oss. Det viser seg at det er algoritmene som kommer til å automatisere oss. Innenfor bank og finans, forsikring, så er det sannsynligvis sånn at vi har sett begynnelsen på endringer. Antageligvis så kommer 90% av alle jobber innenfor bank, finans, forsikring til å forsvinne. Rett og slett fordi at de blir erstattet av algoritmer. Og sånn kommer det til å være nedover en lang rekke med jobber. Når jeg sier det her, så er det nesten så jeg ikke tror det selv. Men det er faktisk forskere, seriøse forskere, som sitter på hvert enkelt yrke, som har kommet frem til at om 10 år, for å være litt forsiktig, la oss si 15 da, så er altså 50% av alle arbeidsplasser i det norske samfunnet borte. 50% på 15 år. Noen av dem kommer til å bli erstattet av andre arbeidsoppgaver som vi ikke vet hva er. Men sannsynligvis så finnes det ikke arbeid til alle, og de nye arbeidsplassene som kommer, kommer til å være ekstremt mye mer digitaliserte enn de gamle. Så i prinsippet da, så utdanner vi altså folk til noe vi ikke har peiling på hva er, samtidig som vi sitter i en organisasjon som tenker at man har eksamensvurderingsformer som passer til og forbereder folk til det som skal skje, uten at de egentlig gjør det. Dette er et kjempedilemma. Det er et enormt dilemma. Og for å gå litt inn på hva som kommer da. Altså, Watson, som er den beste søkemotoren som IBM har klart å lage, som er helt annerledes enn Google. Google er jo ikke en søkemotor. Nå provoserer jeg sikkert noen her. Google er en plattform for å selge reklame.
Google har bedre algoritmer for søk allerede. De ikke interessert i å bruke det. Det helt fint det at folk ikke får eksakt det de trenger. Og heller får reklame for noe de kanskje kjøper i stedet for å få et rasjonelt svar på det de lurer på. Men Google kommer til å måtte endre seg, blant annet fordi at det kommer konkurranse fra andre som helt annerledes enn det vi har sett før. Watson klarer jo nå da å slå et menneske i Jeopardy. Hvis dere tenker på det, så høres det enkelt ut, for det er jo faktakunnskap. Men det viser seg det at i et spørreprogram så er kontekst så viktig at det å klare å lage en datamaskin som utmanøvrerer et menneske er utrolig komplisert. Altså tenk på det, vi har leseprogrammer som jo ikke forstår egentlig hva jeg sier fordi at jeg snakker nordnorsk. Og så har de klart å lage en datamaskin som slår et menneske i Jeopardy. Det er helt fantastisk. Et annet eksempel er Google Glass, som jo kommer i nyere og nyere varianter, for å si noe positivt om Google igjen da. Som har kamera både utover og innover. Og en av de mest populære appene for Google Glass, det er en app som bruker utovervendte kamera, og som skanner kroppsspråket den som snakker. Og så basert på bevegelsene da, så estimerer den, tror den som snakker på det den sier eller ikke. Fordi hodebevegelser, håndbevegelser og så videre avslører i stor grad om vi tror på det vi snakker om. Så se for dere et klasserom der alle elevene sitter med en sånn brille. Så på den ene siden så har de altså all faktakunnskap i verden. All faktakunnskap i verden. Og helst levert med Watson-teknologi. Og på den andre siden så har de en skanner som skanner om læreren tror på det han snakker om. Jeg skjønner godt at lærere vil ha iPhones ut av klasserommet fordi det er forstyrring. Men tenk når dette blir vanlig. Og tenk når det blir sånn at vi aksepterer ikke noe annet enn at dette finnes i klasserommet. Fordi læringsutbyttet er så sinnssykt mye høyere at vi er nødt til å ha det. Det kommer til å utfordre pedagogikken på en helt annen måte enn det vi har sett før. Jeg dropper det. Jeg har egentlig et langt poeng som er knyttet til det med datasikkerhet og personvern og etikk og så videre. Jeg bare sier veldig kort det at jeg trodde jo for noen år siden at folk ikke kom til å dele data. Dette er en app som skanner føflekker og som med større sikkerhet enn en fysisk test avslører om du har føflekkreft eller ikke. Men for å bruke den, og for å få høy nok effekten, så må du dele dine data med hele universet. Absolutt alle som har den appen deler data. Hvorfor gjør de det? For det gir dem en bedre diagnose. Så en av de mest usikre jobbene som man kan ha, det er fastlege. Rett og slett fordi at det kommer til å bli helt latterlig i fremtiden å gå til en lege som sitter og ser på pasienten for å prøve å finne ut av hva som er veien med den. Vi kommer til å ha systemer hjemme der vi tar blodprøver og skanner ting som er mye, mye sikrere enn å gå til fastlegen. Så enten så tilpasser fastlegen seg den nye teknologien, eller så er de utenfor arbeidsmarkedet. Så alvorlig er det. Og det viser seg det at når vi får en så mye bedre diagnose tilbake, så er alle villige til å dele data. Selvfølgelig. Hvis du kan få vite med 90% sikkerhet at innen et halvt år så får du hjerteattakk, fordi du har delt dataene på blodprøven din og hjerterytmen din med en sånn Fitbit-sak som det her, så er det klart man gjør det. Vi vil jo overleve, vil ikke det? Så det her kommer til å stille oss overfor noen valg når det gjelder etikk og datadeling som er helt utrolig store. Det er ikke denne printeren som har printet en hamburger. Men de har altså klart å printe en spiselig hamburger. Tenk på det. Du kan altså printe. Jeg har ikke smakt den, men jeg bare sier at det er printing av biologisk materiale. Og en ting som er helt utrolig fantastisk, det er at de har klart å printe altså ører og organer
som virker. Altså, det ikke selve hørselsbiten, men selve den fysiske biten her. Og de har klart å printe musehjerter som de fikk til å slå. Ser dere hva som er ferdig med å skje? Det som er ferdig med å skje er at vi får teknologi som er så avansert at det kommer til å endre fullstendig synet på mennesket. Altså, en interessant diskusjon i den olympiske komité oppstod i det øyeblikket de som ikke hadde føtter løp fortere enn de som hadde føtter. Hvilken er det da Paralympics eller det vanlige Olympics såkalt de skulle delta i? Og i det hele tatt, doping da, når du nå har doping som er bevist positivt for helsa di, altså ikke negativ doping, positiv doping, hvorfor kan du ikke da ta det? Altså, vi er ferdig med å lage teknologi som gjør at fysisk handicap, andre typer handicap, faktisk ikke er et problem, fordi at når du får den teknologien, så er det jo egentlig kjappere og hopper høyere og lengre og bedre enn de som da såkalt er vanlige. Så kanskje om noen år så må vi slutte å skille mellom Paralympics og man sier jo ikke vanlig Olympics, men altså dere skjønner poenget. Og kanskje om noen år så må vi slutte å snakke om pedagogikk og spesialpedagogikk. Det er et veldig rart skille. Altså, hvorfor snakker vi om pedagogikk og spesialpedagogikk? Jeg kommer tilbake til det om en liten stund. Når egentlig alt burde vært læring og pedagogikk. Og det er veldig uklart for meg hva som er grunnen til at enkelte ting blir overlatt til spesialpedagogene, mens andre ting skal ivaretas av pedagogen, og da sier man jo ikke de vanlige pedagogene, ikke sant? Jeg tror at veldig mye av det som spesialpedagogene har holdt på med de siste 20 årene, kommer til å bli så vanlig og så nødvendig at dere er nesten nødt til å begynne å lære bredden av pedagogene til å gjøre det samme. Ellers vil jo ikke læring henge med lenger. Så det å drive og separere det her i to sånne konferanse for den ene gruppa og konferanse for den andre gruppa er et ganske stort problem. En av de tingene som ikke er mulig enda, men som jeg er helt sikker på at kommer, det er det at vi får mulighet til å kommunisere rett og slett bare ved følere på huden eller kroppen. Altså vi kan sende signaler til en annen gjennom ikke telepati, det er teknologi. Og det betyr at når vi snakker om mobilapper og så videre, så kommer hele plattformen vi leverer og bruker de her tingene på til å endre seg fullstendig. Vi kommer rett og slett til å bruke teknologi som gjør at vi kan kommunisere sammen med hverandre uten at vi har sånne leseproblemer som en del av de appene som nå har. Fordi vi bare bypasser hele det problemet. Hvis jeg får tid på slutten, skal jeg si litt mer om det. Ok, dette er fra en skole i Singapore. Det er ikke et bilde fra den skolen jeg skal nevne, fordi det ville vært å bryte noen prinsipper. Men jeg var på to andre skoler i Singapore i tillegg til denne. Og en av de skolene var Singapores beste skole i matematikk. Og dere vet jo hvordan Singapore skårer på PISA, ikke sant? Og det betyr da at Singapores beste skole i matematikk sannsynligvis er verdens beste skole i matematikk. Målt med testing. Og så snakker jeg med rektor, og han er ordentlig utenfor. Han er depressed, kaller han seg selv. Og grunnen er det at han har følt elevene sine. Dette var en tilsvarende ungdomsskole, over til universitetet og funnet ut at ingen av de var høyt presterende elever på universitetet. Selvfølgelig i Singapore-kontekst så klarte de seg bra, men de var ikke de beste i matematikk. Og det verste var det at han hadde plukket ut 30 elever som for 5 år siden gikk på skolen, sett igjennom universitetet og ut i samfunnslivet, og ingen hadde blitt ledere i samfunnet heller.
Så verdens beste elever i matematikk ikke i stand til å bli ledere i samfunnet. På et tidspunkt så var ingen av de 200 største selskapene i Singapore ledet av en lokal person. Allikevel så reiser altså folk til Singapore for å lære hvordan skole og utdanning skal drives. Det samme kan vi si om Finland. Det er en komplett misforståelse at Finland er et sånt fantastisk utdanningssystem. De skårer godt på standardiserte tester, men på alle andre data så har de mye, mye dårligere resultat enn Norge. De burde heller komme hit og se på hvordan vi organiserer læring i et differensiert syn, med en helt annen type innfallsvinkel. Men det er et eller annet litt sånn trist med utdanningssystemet da. Vi er født med en kapasitet som er helt fantastisk. Du kan altså lære en 8 måneder gammel barn å bruke en iPad. Det er ikke at man må eller bør, eller sånt. Det får noen andre finne ut av. Men du kan hvis du vil. De kan dele informasjon, de kan lagre informasjon, de kan ta bilder og huske hvor de lagret dem før de kan gå. Allikevel så kan du finne barn sånn som det her på skolen. Hvordan er det mulig? Hvordan er det mulig å misbruke kapasiteten så sinnssykt som det vi gjør? Og hvordan er det mulig at vi før vi begynte på skolen i gjennomsnitt stilte 65 spørsmål i døgnet, og innen vi er ferdige og har jobbet litt og så videre, så er det kommet ned til 6 spørsmål i snitt. Og det verste er det at karakteren, egenskapen til spørsmålene, har mer karakter av hva er et smart spørsmål nå? Hva synes de andre jeg burde spørre om for å virke smart? Så en av de viktigste kapasitetene for fremtiden, nemlig det å stille spørsmål, får vi altså mindre og mindre jo mer vi såkalt går i en strukturert utdanning. Et annet element som er litt sånn urovekkende, da, det er det at når du ser på gjennomsnittlig evne til å ikke jump to conclusions, altså forbli i undersøkelsesfasen, så kommer vi altså aldri tilbake til den kapasiteten som barn på barneskolen har. Uansett hvor lenge vi går og hvor mye universitetsutdannelse vi får, så er altså barneskolebarn flinkere til å undersøke ting enn voksne. Og jeg tror at en av grunnene til at det er sånn, det er måten vi organiserer utdanningssystemet på. Det er en maskin der alle sammen blir på en måte trent på å skulle være nyttige idioter, for å provosere litt. Og der lærere tror at vi må redde barnet fra forstyrrelsen. For all del ikke bruk en iPad eller en app, eller noe som kan på en måte få fokuset bort fra formidling av den kunnskapen som vi skal teste det på etterpå. Og så kan vi si at sånn er det ikke. Men jeg tror faktisk dessverre at sånn er det alt for mye. Og dette fortsetter utdanningssystemet med, på tross av at samfunnet rundt sier det er ikke det vi vil ha. Det er ikke det vi vil ha. Vi vil ha noe helt annet. Og de beste universitetene i verden slutter jo med skriftlige eksamener. For de ser at det kvalifiserer ikke studentene deres til det de burde kvalifisere dem for. Og når du tillegg legger til at en sånn ensidig akademisk press lager et press på spesielt høytpresterende barn, og vi ser det i Norge. Jeg har sett masse referanser på det siste. Flinke barn som blir mer og mer stresset, og spesielt urovekkende blant flinke jenter, at dette ensidige akademiske presset faktisk ikke øker generell kapasitet til å fungere i livet. Og da må vi tenke empowerment. Vi har dessverre ikke noe godt norsk ord for empowerment. Hva er det vi skal gjøre med de her barna for å få dem til å føle at de er verdifulle? På en sånn måte at de fortsetter å utvikle de kapasitetene de faktisk er ganske gode til. Og kommer ut som arbeidskraft, mennesker, som kan tenke i helhet og sammenheng på en helt annen måte enn det man har gjort før. Og heldigvis er Norge ganske godt skodd for det her. Hvis vi rangerer Norge på en indeks som tar for seg et bredt syn,
Faktisk er også PISA-resultatet med her. PISA er en del av den education-indeksen. Så ser vi ikke best på noe, men i sum så er faktisk Norge verdens beste land når vi har et vidt syn på hvordan vi måler kvalitet. Og det finnes indeks etter indeks som viser det samme. Her er en som FN lager. Så det vi er nødt til å fokusere videre på, det er hva var det som brakte oss hit? Hva slags pedagogikk, hva slags menneskesyn, hva slags dannelsesyn, hva slags kunnskapssyn brakte oss hit? Og det er det som må være innholdet i den endringen som vi gjør. Og da kan vi ikke, mener jeg helt avgjørende, fortsette å tro at det er på en måte utdanningssystemet som sorteringsmekanisme som er målet. Det er den generelle læreplanen som må være i fokus. Og det er teknologier og innovasjoner som muliggjør fokus på den generelle læreplanen som må være i fokus. Jeg så at en del av de som er her kommer fra førskolesektoren. Her er en sånn kvalitetstrapp som vi har laget sammen med en del førskolelærere, som baserer seg på å operasjonalisere læreplanen, eller rammeplanen, som det heter der, for opplæring. Og hvis dere ser på de nederste punktene her, som er det høyeste nivået, da. Lek igangsettes og vedvarer på barns eget initiativ. Vår samtale med barnet preger åpne spørsmål. De voksne lærer side om side med barnet. Min påstand er det at rammeplanen for barnehagen er mer i henhold til fremtidens kunnskapsbehov enn læreplanen for skolen. Så vi må på en måte ut av en sånn gammeldags tenkning rundt hva det vi kvalifiserer de her barna våre for. Og det her, varianten her har dere helt sikkert sett ulike former for, og vært frustrerte som spesialpedagoger for at det faktisk eksisterer. Men jeg skal komme et eksempel som opprører meg ganske mye da. Og det er det at hvis du har dysleksi og skal ta studiespesialisering, så må du ta to fremmedspråk. Og hvis du velger engelsk fordypning, så må du ha fremmedspråk på det høyeste nivået når du kommer på videregående. Halvparten av de som gjør det og har dysleksi, klarer jo ikke det, og dermed så får de ikke vitnemål. I alle andre land enn Norge, så finnes ikke det stengselet. Det finnes ikke noe forskningsbelegg på at det er lurt å ha det stengselet, og det er en gammeldags tenkning som gjør at vi har det stengselet. Den saken der er klagd inn for likestillingsnemnda, og de konkluderte jo selvfølgelig med en gang at dette er diskriminering. Hva gjør da Utdanningsdirektoratet og Kunnskapsdepartementet? De setter ned en komité med sine beste folk, og kjemper mot likestillingsnemnda for å vinne saken om at dette er, som de kaller det, oppfyller kriteriene for tillatt forskjellsbehandling. De innrømmer at det er forskjellsbehandling, men de sier at det er godkjent forskjellsbehandling. Og vet dere hva de bruker som grunn for at de gjør det? Dere. Spesialpedagogene. Fordi at det er dere som skal kompensere for at forskjellsbehandlingen ikke er diskriminering. Så vi har altså et byråkrati som da innrømmer diskriminering og bruker spesialpedagogikk som grunnlag for å fortsette diskriminering. Det er ganske sterkt, spesielt når vi vet hva andre land i verden gjør for å øke gjennomstrømning og ikke lage sånne stengsler som man da gjør i Norge. Så jeg tror at vi må bort fra skillet mellom pedagogikk og spesialpedagogikk. Jeg tror at veldig mye av det som kommer til å skje med teknologi fremover, er det at fordi presset fra utsida blir så massivt mot utdanningssystemet, vi er nødt til å klare å levere noe bedre enn det vi har gjort, når vi ser hva de her barna skal kvalifiseres til. At spesialpedagogikk ikke lenger blir spesialpedagogikk. Spesialpedagogikk blir den viktigste delen av pedagogikken. Den delen av pedagogikken som er i stand til å ta teknologi,
tilpasset opplæring inn som en så viktig del av skolen, at skolen er i stand til å overleve som system. Så dere har jo en ekstremt viktig jobb foran dere. Fordi hvis ikke det feltet som har spesialpedagogisk kompetanse i dag, som ikke burde hete det, men samme det, det feltet er i stand til å ta i bruk de her nye måtene å tenke læring på, så vil sannsynligvis heller ikke skolen være i stand til å ta i bruk de nye måtene å lære på. Altså trenger vi en helt annen tenkning. Jeg tror at vi må fokusere mye, mye mer på at det handler om individet, det handler om generelle kapasiteter, det handler om fagene, og det handler om relasjon til samfunnet rundt. Og det vil si at hvis ikke skolen klarer å sannsynliggjøre større kapasitet på dette fremover enn det man har hatt bakover, så har egentlig ikke skolen rett til å representere, kan du si, læring i samfunnet på den måten som vi har sett. Andy Hargreaves, som vi jobber med, han går så langt som at han sier det at hvis ikke skolen er i stand til å møte den utfordringen som kommer gjennom de endringene som kommer i forhold til arbeidsmarked og teknologi, så vil skolen bli gjort irrelevant. Og da kommer det til å være private foretak som eier så god læring at den demokratisk valgte læreplanen står for fall. Hang dere med på det resonemanget? At vi faktisk mister kapasiteten til å si at vi har en demokratisk valgt læreplan. Så viktig er den læringsrevolusjonen som står foran oss. At vi faktisk er nødt til å lykkes med det, ellers vil vi få et kjempeproblem. Derfor så tror jeg at, jeg håper da, at utdanning kommer til å se helt annerledes ut om 10 år. Fullstendig annerledes. Og en av de tingene som jeg tror ganske mye på, da, det er det at den teknologien som kommer, kommer til å tvinge oss til å tenke annerledes rundt læring. Jeg tror det blir helt absurd om 10 år, nei, om 5 år, å høre en lærer si vi skal ikke bruke teknologi i vårt klasserom. Det kommer til å bli helt absurd. Jeg tror også at den endringen som kommer i arbeidsmarkedet, der generell studiekompetanse koblet til teknologi er egentlig en forutsetning, kommer til å skape så store endringer for det som vi kaller for yrkesfag kontra allmennfag i dag, at vi kommer ikke om 10 år til å se videregående skoler som har det skillet lenger. Nesten alle yrkesfagene står overfor så store endringer, altså du kan ta sjåfør eller IKT-driftsfag eller hva det nå enn er, at hvis ikke de fagene begynner å bruke teknologi, og for så vidt også studiekompetanseorientert tankelogikk, jeg liker ikke skille mellom yrkesfag og studiespesialiserende, skjønner dere, så er ikke de herrene skolene egnet til å kvalifisere folk for det de skal ut og gjøre. Og da kan vi ikke fortsette å organisere det sånn at vi har en såkalt akademisk overklasse som tar studiespesialiserende og så et teoretisk fag. Og så har vi da en såkalt arbeidergjeng som tar en praktisk yrkesutdanning. Begge de her to meningsløse kategoriene trenger like mye dannelse og generell læreplan og forståelse av system. Og så trenger de en spesialisering mot helt andre yrker enn det vi ser i dag. Det er jo 100% sikkert at om 10 år så er fagene på en yrkesfaglig videregående skole helt annerledes. Det er jo ingen vis å utdanne folk til å bli sjåfører eller IKT-driftsfag eller en hel masse av de tingene dere gjør nå. Fordi det er fullstendig endring på det. Og det som er utrolig komplisert da, det er det at mye av den generelle dannelsesbiten som du har på studiespes, og som du har for liten grad på yrkesfag, må faktisk inn i de fagene også, hvis vi helt tatt skal være kvalifisert for det som kommer. Så vi står overfor en revolusjon når det gjelder skole og utdanning som er helt fundamental, og som jeg mener faktisk at spesialpedagogikken burde være i fremste rekke for å møte. Og så tror jeg at
vi kommer til å få en helt annen aksept for differensierte sluttvurderinger. Hvis du ser på hva Ontario gjør nå, eller Finland gjør nå, Finland tar jo bort fagene og endrer fullstendig eksamensordninger, på tross av at de er verdensmester på PISA. Fordi de ser at det å bare øve på de her prøvene og bli verdensmester på PISA, ikke er relevant for den utfordringen som kommer etter skolen. Så vi må jo ta bort den type endimensjonal sluttvurdering hvis vi skal klare å endre oss. Og jeg tror faktisk at teknologi, og veldig mange av de eksemplene på teknologi vi ser i dag, kommer til å være det som pusher systemet i den riktige retningen. Og så håper jeg da selvfølgelig at spesialpedagogikken ikke lenger er spesiell, men generell, at vi tenker læring i et mye videre syn enn det vi har gjort før. Vi må altså rett og slett forsterke det som faktisk er viktig. Og vi må klare å slutte med en sånn her mystisk greie som vi har i norsk utdanningssystem, der man diskuterer om det er politikerne og direktørene som bestemmer, eller om det er lærerens frie autonomi som skal bestemme. Det er massiv forskning som viser at det er balansen her som skaper kvalitet. Det er når alle er profesjonelle, og alle har autonomi, at du får til en positiv utvikling. En av de tingene som jeg synes har vært veldig suksessfulle de siste årene, er at i stedet for å fokusere bare på ett resultat, så fokuserer vi på langsiktige resultater. Og en av de tingene vi har gjort ved bruk av teknologi, er at vi har sett på gjennomføring på videregående tilbakeført til ungdomstrinnet. Da endrer jo mindsetet til læreren til å være, er vi flinke nok til å forberede elevene til det som kommer, i stedet for er vi flinke nok til å forberede elevene til den neste nasjonale prøver. Så det som vi jobber mye med da, det er å finne ut av hvordan vi skal koble pedagogikk, innhold, relevante data med teknologi, med statistikk, for å få alternative indekser og målingssystemer som går ut over at vi bare fokuserer på endimensjonale resultater. Og det som er litt paradoksalt da, det er det at Skottland, Ontario, Irland, Finland, alle de andre landene som har vært bedre enn oss på PISA, de forlater egentlig nå litt sånn PISA-testtenkning. Og så går de over til et bredt læreplansyn. Mens i Norge, vi henger jo 10 år etter, så driver vi og pusher hardere på akademisk testing. Og så kommer vi sikkert til å holde på med det i 10 år til, til vi finner ut at det er totalt mislykket, og så skal vi begynne med bredt læreplansyn igjen etterpå. Her er et output som har vært veldig morsomt å bruke i skolen. Vi fokuserer på støtte og krav, i stedet for bare støtte eller bare krav. Psykologisk forskning viser at skal du lære, så må du få støtte og krav. Og hvis du fokuserer på begge de her to tingene her, som du kan ved bruk av teknologi, så får du et syn på læring som er både støtte og krav. Et annet display som har vært morsomt, den her, arbeidsro og mestring. Vi trenger jo litt ro, og vi trenger mestring. Men når du kombinerer de her to elementene, så får du en diskusjon i et personale som er både arbeidsro og mestring. Hva vil dere helst ha? En elev som sier at det er helt stille i klassen, men jeg mestrer ikke fagene. Eller en elev som sier, jeg mestrer fagene, men det er litt bråk og uro. Alle lærere velger den der, når de får tenkt seg om. Så poenget er at du kan bruke teknologi på å ta bort irrelevant diskusjon. Og en av de tingene som vi kommer til å gjøre nå, det er å koble teknologi for, det her er fra et selskap som heter Learn Forward, og det er Mentimeter. Begge det her er open source apps. Prosestenkning. Det ligner litt på Kahoot, bare at det er mer pedagogisk innhold. Koble det til data fra dybdelæring, matematikklæreverk fra forlag, nasjonale prøver og så videre. Og så prøve å lage et helhetlig syn på hva som er elevens kompetanse. Og det vi ser
det är faktiskt det att det är pushet från teknologin. För exempel Learn Forward eller Mentimeter. Och lärarens evne att ta i bruk teknologin som ger utsynet på vad vi ska måla och vad vi syns är relevant i utbildning. Så mitt önske för framtiden det är det att det i större grad är pedagogen, läraren som är i förarsätet här. Och i mindre grad push från utsidan som vi känner att vi är nött till att efterleva. Och jag tror att när vi får bättre utväxlingsstandarder, när vi får teknologi som passar i mycket, mycket större grad på att vi kan se progression till eleven när man brukar den här teknologin, så vill också utbildningssystemet vara nött till att ta i bruk den här teknologin i mycket, mycket större grad än det vi har gjort för. Och det du ser när du går runt på de här olika utställningarna som är här, det är ju i stor grad enkelt teknologi som i sum, hvis du hade fått all den här teknologin till att kunna se något om elevens profil, hade du kunnat revolutionera systemet. Och Connexus och Læringslaben sin mission i Norge, det är att binda samman teknologi och pedagogik så att vi då klarar att få såna helhetliga översikter. Det tror jag vi tränger. Så du kan bruka ett minut och så diskutera med de som sitter vid sidan av er vad det är sagt, då du syns var provocerande eller intressant. Tror du att det blir så eller tror du inte att det blir så? Bara bruka ett minut. Ja, da var 60 sekunder gått. Det er jo ikke en ideell pedagogisk situasjon å ha bare enveis kommunikasjon, men dere skal jo på seminarer og ut i andre muligheter der dere kan diskutere mer. Så takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Yngve. Jeg tror vi kan være enige om at dette var uhyre interessant. Du har utfordret oss, du har stilt noen veldig viktige spørsmål som jeg tror vi tar med oss videre, som var et viktig grunnlag for starten på denne konferansen. Tusen takk skal du ha, og også en blomst og en gave til oss Folkehjelp til deg. Tusen takk.